På oppgave C og D så skal vi nå plotte de linjene vi fant i oppgave B inn i X1, X2 koordinatsystemet, og så skal vi prøve å finne det lovlige området som X1 og X2 kan være i. Her har jeg da gjentatt fra oppgave B de ligningene vi fant, og la oss se hvordan vi tegner dem opp. Her har jeg da gitt en liten fargekode for hver av dem. Så rosa tilsvarer den øverste ligningen, og den er sånn at den skjær X2-aksen i punktet 20. Så da har vi startet her, så går den ned til nullpunktet sitt, som er 20, og det er tegnet her. Så den går sånn som dette her, der. For vi ser jo da at nullpunktet på, altså x2 er 0 når x1 er 20. Så det var den. Så la oss se på den her her. Igjen, den starter i samme punktet, 20 her. Men den er ikke like krapp, den er bare halvparten av stigningstallet nedover her. Så her ser vi at denne blir 0 når x1 er 40, for hvis det er 40 delt på 2, så er det 20, så blir 20 min 20, så den havner ned hit. Så vi da har hit. Okay. Så legg merke til at det eneste punktet som er felles for disse to her, er jo da de skjærer hverandre i akkurat ved x2 lik 20. Siste, som er grønn, starter vi ikke på 20, men på 25 her. Og vi ser da at den har samme stigningstall som den blå, nemlig 1,5, men nå vil den treffe da i punktet 50, så den er da parallell med den blå her. Så disse to skal være parallelle. Og da kommer det store spørsmålet. Hva er mulighetsområdet vårt? Så legg merke til at her står det at alle føringene skal være mindre enn eller lik. Så det betyr at vi skal være under grafen. Og her ser vi det at hvis vi er, det som er spesielt her nå da, så ser vi at hvis vi er under den røde grafen, så er vi samtidig under den blå og den grønne. Det betyr at i det tilfellet her så er det kun den første ligningen her som begrenser som er den begrensende faktoren i produksjon. Vi kan gjerne kalle det for flaskehalsen. Så vi får ikke lov å være her, for selv om det er greit for montering og pakking, for vi er jo fremdeles under her, så er det ikke ok for komponentene. Så det er da komponentene som er styrende faktor, og mulighetsområdet vårt er dermed det som er innenfor den siden her. La oss nå si da, bare for å koble det litt mot den oppgaven vi har. Hvis vi ser den blå, som er den montering, la oss nå si at dette tallet her var lavere, for eksempel 80 eller noe sånt, så hadde den blåe startet her i stedet for, og da hadde den krysset her, og da hadde vi fått et lite område som hadde blitt avgrenset av den blå linja. Men siden vi har akkurat de timene vi har, så vil ikke montering eller pakking være den bestemmende faktoren for X1 og X2. Det er kun komponentene her som er aktiv, kaller vi det gjerne for.